Hallo, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I denne videoen vil jeg forsøke å vise hvordan peiling, radiopeiling, foregikk i Norge under krigen. I Norge hadde vi ganske mange agenter som sendte meldinger til London over tyske bevegelser. Og tyskerne var hele tiden etter dem med peileutstyr for å avsløre agentene. Så jeg skal prøve å vise hvordan en sånn aksjon kunne foregå. Peileavdeling Larvik. Ja, det er mottatt. Ja, det første jeg nå gjør er å lytte på frekvensen, og her står det at han opererer på 3600 kHz, og han kjører nå en carrier. Så da lytter jeg på denne overvåkningsmottakeren. For å se om vi får inn spionen. Vi må først bli kjent med signalet. 3600. På 3600. Da har jeg kommet til første peileposisjon. Skal vi sette opp peileren og se retningen til fienden herfra. Nå skal jeg kalibrere peileren med kompass, magnetkompass.
Da er kompasset stilt inn på 5 grader misvisning. Så stiller jeg mot nord. Sånn. Og så stiller det her. Så stiller jeg den. Den skal være på 360 grader. Sånn. Nå er den kalibrert mot nord. Da skal jeg prøve å peile. Nå har jeg koblet opp mottakeren og peileapparatet. Her hører vi stasjonen. Jeg stiller til maks volum her. Stiller til minimum på den. Null. Der har vi et resultat. 88 grader. Så jeg prøver den andre siden. Ja, det er også 88 grader. Da har vi et resultat her, 88 grader til den fintlige stasjonen. Det jeg skal gjøre nå er å rapportere inn resultatet til plattekontoret via radio. Dette er 2, over. 9, dette er 2, over. Da har jeg kalibrert mot nord. Da finner jeg først stasjonen på riktig frekvens. Der har vi den. Så stiller jeg over til peil. Jeg stiller til maksnivå. Grader. 60,0 på begge retninger. Ja, da fikk vi en peiling på 60,0 grader. Veldig skarp og fin nullpunkt her. Første peiling er 88 grader, så jeg stiller den inn på 88 grader. Tegner jeg en. Hjelpestrek, sånn.
Så legger jeg linjalen langs streken. Så flytter jeg den opp til posisjonen ved første peiling. Der har vi 88 grader fra første peiling. Andre peiling har vi her, og da har vi 60 grader. Jeg stiller den på 60. Sånn. Så tegner jeg en hjelpestrek her. På 60 grader. Så legger jeg den her langs hjelpestreken, og så sånn. Flytter jeg den ned til krysset. Og da har vi fått et resultat her. Her nede ved lågen, i området her, her ser jeg det er noen små hus. Skal vi dra dit og kontrollere hva som foregår der. Sannsynligvis så finner vi en hemmelig agent der nede. Da har vi kommet så oss til der peilelinjene krysser hverandre, så det er i området her. Jeg har en peiling derfra og en derfra, og de krysser hverandre i området her. Og vi har jo en hytte her som er mulig, men så har vi en hytte her. Her har vi en antenne som er koblet til denne hytta her. Så sannsynlig er agenten i den hytta der, så nå skal vi inn og sjekke det. Ja, da skal vi gå inn og se og besøke agentene, som vi antar er her inne. Ja, her har vi en engelsk agentsender. Det ser ut som agentene har forsvunnet. Men de har lagt en bok oppå morsenøkkelen her. Her ser vi altså senderen som vi har drivet og peilet i lang stund nå. Ja, da har vi fått testet ut peilesystemet. Og den peileren det gjelder, det er, heter FUNPEA-C. Og resultatet ble over all forventning. Nøyaktigheten var jo helt ekstrem, og hadde vi hatt
artilleri her, så kunne vi bomba eksakt det rette huset, faktisk, med den nøyaktigheten her. Nøyaktigheten er, etter min mening, ned mot en grads nøyaktighet. Og de avstandene vi peilet på her, var ca. 3 kilometer. Og da blir en grad vel ca. 58 meter. Det viser den nøyaktigheten vi kan forvente her. Så takk for at du så på min video. Og hvis du likte den, så kan du trykke på abonner-knappen. Og husk gjerne på å skrive en kommentar, enten spørsmål eller kommentar på peilesystemet. Takk skal du ha.